Sett klipper i ladestasjonen. Trykk pil ned til soneoppsett vises. Trykk Go. Velg sone dokk. Trykk Go. Trykk piltast til ukeprogram vises. Trykk Go. Trykk piltast til man kommer til programtype. Trykk Go. Trykk piltast til man kommer til sett etter kvadrat. Bekreft med Go. Dokksone vises. Trykk Go. Trykk piltast til å stille inn plenstørrelse i kvadrat. Bekreft med Go. Starttid vises. Trykk piltast for å stille inn timer. Trykk Go. Bruk piltast til å stille inn minutter. Trykk Go. Bekreft starttid. Trykk Go. Ferdig.